Ja, for jeg sliter ganske mye med én class challenge i Curse of the Xramas Adventure. Det er mot Kel'Thasa'd ved hjelp av Paladin. Og Jeg har ikke sett hva slags dekk av Paladin fra Grand Castle Clash-tjenesten den her har. Så jeg har ikke peiling på hvordan den her kommer til å gå. Ok, jeg kan godt vise deg, da. Sure. Så kanskje du kan hjelpe meg med noen tips eller noe? Ja, jeg kan hardspann. Jeg ser på profesjonelle, så jeg banker inn meg en ting eller to om dette. Ok, Martin, du styrer showet. Ok, nå styrer jeg. Ok, sikker opp one when you win a stack, you have random other minion than all crap. Du trenger bare én, den bra. Blessing of Kings. Oi! Han har armor! Ok, jeg bare venter med å gjøre noen ting, egentlig. Få se hva han kommer med. Ok. Blæsj, det er noe. Oi, oi. Ja, det er ikke så farlig nå. Jeg hater den lydeffekten av... The damned stand ready. Takk! Ikke takk! Faen, jeg har jo mye mer enn han. Så da bruker du jo ikke det. Jeg har lyst til å få best mulig ut av den der. Jeg har ikke noe vits jeg sier. Nei, faen, jeg skal ikke spille. Ja, bare kanskje. Nå kan jeg spille den, og så blir den 4-4, og så blir den ny laging. Beat! Motherfucker! Tror jeg. Da 6, 8, 10. Da må jeg nesten gønne på den her. Jeg vil ha best mulig ut av den der, altså! Fuck med den. Takk! Nei! Follow me, roll. Neste runde, 4, 6, ok. Jeg vil overleve det. Neste runde, altså! Nei, det er ikke godt! Fuck! Jeg er feil. Jeg har ingenting. Jeg er tapp! Jeg er ferdig, jeg har ikke noe. Fuck, altså!
Men er det, jeg har en strategi. Jeg har en strategi. Jeg kan bruke noen... jeg kan få en minion til å være så sterk som mulig. På en minion. Med, ja, jeg kan bare runde ut over til 40 damage. Da kan ta... Hvordan får du den opp til 40? Hvordan? Blessing with... Ja, da får vi 8, hvis du bruker begge to. Hva mer da? Det må være flere... Du må tenke på... Ja, vi bare gjør det. Ok, jeg kan vise deg hvordan jeg gjør det. Martin styrte i forrige kamp da. Ok, jeg må bare bruke den secreten der. Jeg bare står og har litt. Ja. Har litt å gunne på meg. Har du byttet baksida kortet din igjen? Nei. Å, du har ikke det? Ok. Det kan jeg gjøre, jeg må sende så mange os som mulig. Du skal bare gi dem støff. Jeg må gi dem støff. Men jeg merkte at man hadde 3 sånne i dekstid i sted. Hvor mange er det? Jeg aner ikke. Oi, oi. Da er den oppe i 4-4 da. Ja. Nei, den der... Det var en favorite rackene vi skulle komme til. Ja, det går. Ja, Naxxramasen er skummel, ass. Shadow Naxxramasen er skummel. Åh, nei, jeg tror jeg vet hva den går på. Ja, det er rett. Jeg tar på seg litt. Hvis jeg angriper den og får mye damage, så skifter den. Skifter den hero power. Skifter den hero power? Ja, hvis jeg får mye skade nok. Hva blir hero poweren hans da? Jeg husker ikke. Free kill! Han har 4. Du husker ikke hva hero poweren hans blir, sa du? Ja, vi må bare overleve så lenge som mulig, så får du se hvilken hero power han bruker. Oi, oi. Det er et problem. Han der. Det er et problem. Men da kan du bare... Osen! Og så Blessing of Kings! Ja. Kill Naxxramas. Han er et stort problem! Det er mer sånn helse. Ja. Da kan du bruke den, du killer den, og så går du den rett dit. Nei, da, det kan vi ikke. Nei, vent litt da. Da må jeg tenke på den strategien jeg har i hodet. Ok. Jeg kan bare bruke den da. Ja. Så kan jeg bruke den til den en gang til. Åh, der da. Ja. Det er ikke bra. Oh. Da får den 3-2. Ja. Oi. Jeg kan bruke den, og så bruker jeg den på den. Ja, den der må angripe en... Ja, det går jo. Ja. Vent da, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så da vil du klare deg hvis du angriper rett på... Ja, det går jo.
Consecration! Det er bra, Kjøpien. Consecration er konge. Ja. Hero Farm er så skummel, ass. Oi! Da. Ja, nå har jeg en annen strategi her. Ja da. Ok. Vent litt, ta den tilbake. Har du nok til å ta den? Ja, det har du. Og så defender du Argus med den der. Så Hero Power, bare fordi. Det er bra, Robin. Det er herlig. Åh, 14 damage. Nå må vi snart angripe han, altså. HÄ?! What?! Well, den gir min en 3 helse. Ok, jeg tror den ga noe annet. Ja, ok, la meg se. Follow the rules! Consecration. Into the breach. Okay, han har ingen kort. Han har nesten ingen kort. Så den går på den. Ja. Den der bror er katta om. Okay, da kjører vi på da. Your turn is over. My turn. Hva faen? Se her da. Det kan kjøre over en... Ja. Ja, men det er derfor jeg tror jeg tenker på... Jeg må prøve å unngå dette her. Wow. Robin. Ja? Du må nesten drepe den, vet du. Ja, jeg må jo det. Bruker det på den der nå, da er du ikke i trøbbel. Du kan bare kille den med en gang, for han må jo få den tidligere. Ja. Nei! Jeg gir ikke den igjen da! Robin, du har mange minus nå. Det går bra. Ja. Vent da, jeg fikser det, Ja. We must cleanse the sun well. Så kommer jeg til å ha to helse der. Nei, han er en større trussel enn det den er. Nå vet du, Robin! Ja da, nå begynner du å legge det på da her. Hva er det du får da, når du vinner den der? Ja, det er jeg veldig usikker på. Jeg tror jeg får det, jeg vet ikke. Den har jeg gull! Nym! Ja, ta på den der. Og så bruker du Scarlet Crusader og den Swamping Ooze-en til å kille den der flotte elementen. Du må passe på å ta han med veldig få minions. Ja, det er riktig. Hvis man har vært det verste som skjer neste runde, er han ta kontroll over den eller den. Nei, da kommer jeg. Nei, han gjør ikke det. Åh, nei. Den halte jeg. Ok, Åh, ja! Så går Gem på den. Og så venter du. Hæ? Men det døde jo! Nei, nå må han angripe direkte, da! Du vann! Yes! Bam! Hva får du da? Hva får du? Hva får du? Seriøst, det er jævlig dårlig da! Ja, men den er bra! Ja, men den er dårlig! Den er bra! Dårlig! Den er bra! Den er dårlig! Ja, heroic! Jeg tror ikke jeg har lyst til det. Bare prøv! Bare ta den og prøv, vi rekker det! Ja, ok da, da blir det... Kan jeg prøve? Kan jeg få sitte i stolen? Nei! Vær så still! Jeg vil sitte i stolen. This next fight will not be easy. Ok, det er best at du har noe bra dekk. Jeg går med... Jeg har jo match, da! Jeg går med henne. Det er den du er best i, ikke sant? Ja, det er den jeg er best i. Du har Frostnova? Nei. Hva faen, Robin?
Jade versus Helthazar. Hæ? Nå skal jeg stå heroic. Det noe gøy, det noe gøy. Det noe strykt. Ja, men det stod ikke heroic Helthazar. Nei, det er jo, vi har gått over tid nå, så vi stopper her. Ok. Vi ses neste gang. Ha det bedre. Ha det. Takk for at du så vår og betyr det jo. Husk.